Fage må beskyldes for å provosere Stabæk-fansen. Ja, det ble gjort en gest, en klappegest opp til våre supportere rett etter kampslutt i fjor. Du må leite lenge etter de bildene som viser at jeg jublet mot dem og provosert dem, for det mener jeg feil. Du må leite lenge etter de bildene som viser at jeg jublet mot dem og provosert dem, for det mener jeg feil. Du må leite lenge etter de bildene som viser at jeg jublet mot dem og provosert dem, for det mener jeg feil. Du må leite lenge etter de bildene som viser at jeg jublet mot dem og provosert dem, for det mener jeg feil.